Nyansettelser er bedriftsutvikling. Personen du trenger i ditt team kan avgjøre hvorvidt din bedrift når sine mål eller ikke. Reisen fra behovet oppstår til nyansettelse er alltid ulik. Det handler om å møte de rette menneskene og være en god sparringspartner. I møte med ledere i dag, så får jeg ofte spørsmål om Morten, hva ser du som de tre største utfordringene på rekruttering i dag? Da er svaret mitt ganske klart. Det er effektivisere rekrutteringsprosesser. Det er et forventningsbilde der ute og en bevegelse i markedet hvor ting går veldig fort. Og den tradisjonelle prosessen tar for lang tid, og den er for gammeldags på veldig mange måter. Nummer to, det er å tiltrekke seg de rette kandidatene, de rette menneskene. Det er ikke godt nok å bare legge ut en søknad eller hente opp en gammel en fra skuffen, gjøre noen små endringer, kaste den ut, vente i 40 dager og se hva som skjer i andre enden. Det tredje er endringsledelse. Der hvor selskaper tidligere hadde muligheten til å sette seg ned mer i god tid og planlegge og tenke veldig, veldig langsiktig, så er det i dag de som lykkes litt bedre enn andre, de er i forkant. Der er ting forankret, og de har en omstillingsvillighet og en endringsvillighet som er mye tydeligere og raskere enn andre. Et av de store målene bør være å bygge bro mellom selskapets verdier, visjoner og formål og kandidatens. Treffer dere der, så er det gode forutsetninger. Et større fokus på ferdigheter fremfor karakterkortet er helt alfa og omega. Ofte når jeg går her i Vigelandsparken, tenker jeg, hva om Gustav fikk en toer eller treer eller en firer eller en A eller B i norsk og engelsk. Han har kreert livaktige skulpturer. Og på samme måte så kan du gå glipp av utrolig mange kandidater i jobbsøkerprosesser, bare for at det sitter noen og screener etter bestemte karakterer, eller er mer opptatt av om det er en bachelor eller master. Men en selger, en salgsleder, en salgsdirektør, her er de menneskelige egenskapene som trumfer karakterkortet hver dag, spør du meg.